Jeg tror ikke det uvanlig at når man jobber som brandmann, så det en som må løpe inn i bygningen først, for å se om det trygt. Og siden det normalt har vært min jobb, så ble jo ikke det noe mindre aktuelt da Marte, kona mi, plutselig en dag ringte brandstasjonen og fortalte at det nå faktisk brant hjemme hos oss. Men da vi kom dit, så sto Marte allerede naken på balkongen og ville hoppe. Men siden brandseilet enda ikke var på plass, så ropte hun da at jeg heller skulle prøve å ta henne imot. Og det siste jeg husker da, det var at Marte kom svevende mot meg. Nærmest som en engel. Med Kjartan på ryggen.